Da står vi her med en, jeg regner med en meget blid FUO-trener. FUO har akkurat slått Årnes 5-1 på bortebane. Ja, veldig, veldig fornøyd. Gutta følger kampplan til punkt og prikke og gjennomfører det vi skal helt fra starten. Får tidlig mål, akkurat som vi vil. Vi tar ut styrkene deres og gjennomfører en meget solid kamp opp mot årsbeste. Om det ikke årsbeste, så all ære til gutta og tar en velfortjent 3 poenger. Var det noen av spillere som utmerket seg spesielt i dag? Det er klart det kommer ikke uten Ørjan Hopen, som er klart banens beste. I tillegg var Kim Brenna sulten i dag. Og så vil jeg gi honnør til startdebutant Ovar Skjevdal, som spiller en meget god kamp i midtforsvaret sammen med kaptein Stian Vestre. Da sier vi takk til FUO-trener Ørjan Eiberg.